Kjære alle sammen, velkommen til UiB og til denne nye, flotte storsalen som er enda en arena vi har til å samhandle og invitere byens befolkning inn til ulike arrangement. Dette er UiB Innsikt. Det er en seminarserie vi har holdt gående i ganske mange år nå, i samarbeid med Studentersamfunnet, Universitetet i Bergen. Og høstens tema er kvinnehelse, og dette er det andre møtet i dette temaet, i denne seminarrekken. I 1999 så presenterte Johanne Sundbø den første offentlige utredningen av kvinners helse i Norge. Og dette var den aller første NOU-en om kvinnehelse. Utvalgsleder Sundbø oppsummerte utredningen kort slik. I medisin har man oversett kjønn som variabel. Man hadde sett bort fra kjønn som variabel og behandlet menn og kvinners helse under ett. Dette på tross av klare biologiske og sosiokulturelle forskjeller mellom kjønnene. Og enda mer problematisk er dette når vi vet at det å se bort fra kjønn ofte betyr å bruke menn som en mal, som normen. Det har skjedd en del de siste 20 årene, over 20 årene, men forskningen slår tydelig fast at en anerkjennelse av betydningen av kjønn for helse er en klar forutsetning for likeverdige helsetjenester og god helse for befolkningen. Det er et fravær fortsatt av en forvaltningsstruktur som ivaretar kjønnshensyn i helse. Og i mars i år, 24 år etter denne første NOU-en om kvinnehelse, så leverte Kvinnehelseutvalget enda en ny rapport, og i denne rapporten går man inn i hvorfor man ikke har kommet lengre i dette spørsmålet, og utvalget det identifiserer fire distinkte utfordringer innen kvinnehelse. Og den første, sorry to say, det er lav status. Det er et statushierarki blant sykdommer for helsepersonell. Sykdommer som oftest eller utelukkende rammer kvinner har en klar tendens til å rangere lavt i dette hierarkiet. Og man ser også at kjønnsperspektivet ofte forsvinner i forskningen. Kun et mindretall av norske behandlingsstudier har kjønn som tema. Og også i finansieringen av helsesystemet så ser vi et fravær av tilstrekkelige økonomiske insentiver til å prioritere kvinnehelse. I lys av hvor viktig status skal være, eller kan være, for helsen, så stiller vi oss da spørsmålet i dag. Hvorfor har kvinnehelse lav status? For å adressere dette spørsmålet har vi i dag med oss et stort tverrfaglig panel med forskere fra UiB, Høgskolen på Vestlandet, Haukeland universitetssykehus og NORCE. Og samtalen den skal ledes av professor Eva Gertz, som er leder for Senter for forskning på helsesykdommer hos kvinner på det medisinske fakultet ved Universitetet i Bergen. Vi gleder oss stort til å forstå mer. Tusen takk for det. Vær så god. Ja, velkommen. Og så flott at noen spanderer litt av lørdagen sin her med oss. Og så kjempeflott at rektor faktisk har fokus på kvinnehelse. NOU nummer 5 i år har et fantastisk dekkende navn. Den store forskjellen. Og det handler om den store forskjellen vi ser i fokus på kvinners og menns helse, og det manglende fokus vi ser på betydningen av kjønn for helse. Kjønn har vi vel oppfattet primært å ha med kjønnshormoner å gjøre.
Og her øverst til venstre ser vi et bilde av det store X-kromosomet og Y-kromosomet. På det store X-kromosomet så er det mer enn 1500 gener. Og alle de er ikke opptatt med å lage de kvinnelige kjønnshormonene, østrogen og progesteron. Mange av genene på X-kromosomet, de er opptatt med helt andre deler av kroppen. Med hjerne, med hjerte, med immunsystem, og så videre. Så når vi snakker om kjønn, så modifiserer det både helse og sykdom i en mye større grad enn det vi tidligere har sett for oss. Og det handler ikke om de 40 årene i et kvinnes liv hvor vi er reproduktive, som det heter. Det handler om hele kvinnelivet. Og det handler også om en rekke ytre faktorer, om vår kjønnsidentitet, om hvordan kvinner og menn velger ulike forhold når det gjelder livsstil, ulike utdannelser som kan ha sosioøkonomiske implikasjoner, og så videre. Dette er veldig komplisert. Hvis vi ser på helseutfordringer i et kvinnes livsløp, så ser vi at når det er de små barna, så er det genetiske forhold som gir helseutfordringer. Unge piker, da kommer migrene som en markør for senere økt risiko for hjerte-karsykdom, for eksempel. Hos unge kvinner så er det uregelmessige menstruasjoner, problemer med å bli gravid, infertilitet, endometriose, adenomyose, svangerskapskomplikasjoner og ME, med mer. Og hos de modne kvinnene og de eldre kvinnene så ser vi overgangsalder. Var du ung når du kom i overgangsalderen? Var du gammel da du kom i overgangsalderen? Dette å få høyt blodtrykk, utvikle fedme, være kronisk plaget med angst og depresjon, få osteoporose, eller å ha rheumatiske og autoimmune sykdommer. Her er det masse kjønnsforskjeller. Tradisjonelt så har vi oppfattet kvinnehelse som sykdom som i hovedsak, eller bare, rammer kvinner. Sykdom som er relatert til seksualfunksjon, til reproduksjon og svangerskap. Og ulikhet i tilgang til helsetjenester. Men vi må over i et nytt konsept. Nemlig at kvinner har andre risikofaktorer for sykdom. At kvinner får andre varianter av sykdom. Og at kvinner derfor trenger andre opplegg for forebygging og behandling av sykdom. Så det gamle paradigmet, likhet, rollen for den syke, det var mannen. Mannen var mal for forskning, den vi fant behandlingen for. Og fokuset ble i Norge, hvor man satset mye på likestilling, at det beste vi kunne gjøre for kvinnen var at hun fikk samme behandling som menn. Og kvinnespesifikke sykdommer, de falt utenfor rammen. Det nye paradigmet er de biologiske forskjellene, og det eksploderer med kunnskap om dem. Kjønnskromosomer, kjønnshormoner, andre risikofaktorer, andre sykdomsvarianter. Og fokuset nå er på likeverdig behandling, og det har vi hørt vår helseminister si mange ganger. Likeverdig behandling. Men hva ligger det i det? Og igjen, de kvinnespesifikke sykdommene faller utenfor rammen. Rapporten om kvinners helse og kjønnsforskjeller i helse definerte fire fokusområder. Og i dag
så fokuserer vi på kvinnehelse. Hvorfor har det lavere status? Også hvorfor får kvinners stemme dårligere gjennomslag? Hvorfor når ny kunnskap ikke fram til helsetjenesten? Og hvorfor er det en mangelfull samordning av kvinnehelse i helsetjenesten? I rapporten var det hele 75 forslag til tiltak. Ikke ett av de er fulgt opp foreløpig. Noen av de som ble nevnt i forhold til dette med å bedre status for kvinnehelse, det å etablere en nasjonal komité for kvinnehelse og helse i et kjønnsperspektiv, det å se på nye finansieringsmodeller for kvinnehelse og fødselsomsorg, og både spesialist- og kommunehelsetjenesten, det å forske mer på kvinners helse i et moderne perspektiv, og det å styrke Nasjonalt senter for kvinnehelseforskning, som ligger på Oslo Universitetssykehus Rikshospitalet under Kvinneklinikken. Men også etablere regionale sentre for forskning på kvinnehelse og helse i et kjønnsperspektiv. Så hva har vi sett hittil? Som rektor sa, rapporten, eller den offentlige utredningen, den ble overrakt til helseministeren 2. mars i år. 6 dager senere, på 8. mars, så ble den sendt på høring, sikkert uten at hverken sentrale politikere eller folk i departementet hadde lest rapporten. Høringsfristen ble utsatt, først var den medio juli, så ble den medio august, og høringsuttalelsene kan du finne på nettet. Og så kom statsbudsjettet 6. oktober. Og jeg var inne for å se hvor er det vi har kvinnehelseprioriteringen i statsbudsjettet, og har klippet ut alle temaene som begynner på K. K for kvinnehelse. Og dere ser at det mangler, og statsbudsjettet har ingen prioritering av kvinnehelse, i hvert fall ikke som jeg klarte å finne. Så derfor er det veldig betimelig at vi tar en liten stund av en lørdags ettermiddag til å diskutere hvorfor har kvinnehelse lav status. Er det politisk? Er det likestilling som enda ikke er riktig forstått i Norge? Er det hvordan vi organiserer helsetjenesten? Er det hvordan vi utøver utdanning av helsepersonell? Er det forskningsprioriteringer? Det som er helt sikkert er at dette er et folkehelseproblem, og også i Norge. Og da har jeg sagt nok. Da skal vi gå over til å høre hva andre forskere mener om hvorfor kvinnehelse har lav prioritet. Og vi kan kanskje begynne med at dere i panelet introduserer dere selv og sier 3 linjer om hvem dere er og hva dere forsker på. Inger Haukenes, har du lyst til å begynne? Ja, gjerne. Jeg heter Inger Haukenes. Og jeg er førsteamanuensis ved Institutt for global helse- og samfunnsmedisin, hvor jeg leder en forskergruppe som heter Arbeid, helse og kjønn, hvor vi til nå har forsket veldig mye på sykefravær og uførepensjon og rollen til kjønn i denne sammenhengen. Men så har vi på en måte oppdaget overgangsalder. Og det har vært på mange måter en litt sånn oppdagelse, for vi har ikke på en måte tatt dette inn. Så det er på en måte min litt sånn startpunkt for at jeg er her. Så har jeg også en halv stilling som forsker ved Allmennmedisinsk forskningsenhet i NORCE. Ja, Agnete Lund, jeg er overlege ved Kvinneklinikken her i Bergen, og har jobbet der i 19 år. Jeg er spesialist i kvinnesykdommer og fødselshjelp.
Jeg har forsket på diabetes i svangerskapet og fostermedisin. Og jeg har engasjert meg veldig mye i mange av de spørsmålene som du stiller, Eva, som en debattant. Jeg tror det er helt nødvendig at vi fortsetter å holde fokus på det som kvinnehelseutvalget har levert på, for å sørge for at det faktisk får en effekt, det arbeidet som er gjort i den rapporten. Så det er min bakgrunn. Jeg jobber nå som overlege ved KK. Hei, mitt navn er Marit Bakke, og jeg er professor i biokjemi og molekylærbiologi ved universitetet på medisinsk fakultet. Grunnen til at jeg er med her i dag, det er at jeg er prodekan heter det, for forskning på medisinsk fakultet. Og vi har nå da, også som følge av rapporten, men også av det som skjer i samfunnet, begynt å tenke på at vi må prøve å prioritere og satse mer på kvinnehelse og forskning relatert til kvinnehelse, og vi har en del initiativer på det, så jeg håper at jeg kan delta i debatten med det utgangspunktet. Ja, jeg heter Anette Fagertun. Jeg er professor i samfunnsvitenskap på Høgskole på Vestlandet, Senter for omsorgsforskning Vest og Institutt for velferd og deltaking. Jeg er ganske ny inn i å forske på kvinnehelse, men jeg har forsket på sosial ulikhet og arbeid. Hva er det som skaper forskjeller i samfunnet, både i Sørøst-Asia og i Europa, spesielt Norge? Jeg er også med i forskergrupper som Inger leder. Ja, mitt navn er Kjersti Alsaker. Jeg er professor innenfor sykepleievitenskap og har forsket på vold i nære relasjoner, livskvalitet og hvordan dette med vold virker inn da, på helselivskvalitet og muligheter til å være i arbeid. Jeg er ansatt ved Høgskolen på Vestlandet, ved Institutt for velferd og deltaking, og Institutt for helse og omsorg nå. For det er nettopp har startet en ny utdanning innenfor klinisk rettsmedisin. I tillegg så har jeg en bistilling i Norsk, der jeg har vært knyttet til overgrepsmottakene i Norge, som er et tilbud for voldsutsatte i forhold til å få en rettsmedisinsk dokumentasjon av det de har vært utsatt for. Flotte greier. Så har vi også publikum her. Og som vanlig så er brorparten som møter opp og interesserer seg for kvinnehelse, det er kvinner. Og det skal vi ikke la oss stoppe av. Det er nemlig et kjempeviktig tema, og jeg pleier ofte å si når jeg blir spurt av høyere rangerte personer, hva mener du er det viktigste for at dette med kvinnehelse skal få mer fokus? Og da pleier jeg alltid å svare det samme. Jo, det er at en mannlig toppforsker interesserer seg for tema. Men i dag skal vi forklare litt dette med hva kan ligge bak at kvinnehelse har lav status. For som dere forstår, det er ekstremt mange superinteressante forskningsaspekter innunder paraplyen kvinnehelse. Og lyst til å provosere lite grann i starten, så får vi se hvordan det går. Hvis dere publikum har lyst til å kommentere eller til å spørre underveis, opp med labben, la oss få det til å svinge her i denne fantastiske storsalen. Og jeg har lyst, Anette, til å begynne med deg. Og med et litt tricky spørsmål. Dette med lav status for kvinnehelse, er det bare gammeldags god kvinnediskriminering? Ja, altså, jeg synes titel på det som jeg skulle snakke om i dag var veldig spennende. Og som samfunnsviter så forstår jeg jo helse som et sosialt fenomen, selvsagt et kroppslig fenomen også, og som noe veldig eksistensielt for menneske og samfunn. Erfaringen min med å forske på arbeid, da trekker jeg hele tiden veksler på det, og hvordan arbeid er kjønnet, etnifisert, klasser i ulike sosiale kontekster. Og i den senere tid så
har jeg tenkt masse med Nancy Fraser, som er en amerikansk politisk filosof, som blant annet har teorier også om rettferdighet. Hva er rettferdighet? Så når kvinnehelseutvalget slår fast at kvinnehelse har lav status på en rekke samfunnsområder, sant? Som de sier i helsevesenet, i økonomien, i politikken, og når alle disse samfunnsfeltene, jeg vil legge til også arbeid her, i utdanningene, og den samme tendensen er i alle samfunnsfelt, så har man å gjøre med et djupt strukturelt problem, som handler om, og da kan vi trekke på Fraser for eksempel, sine tre begreper om hva er rettferdighet. Rettferdighet, sier Fraser, da er deltakelse på like vilkår. Og det er tre akser i det. Det handler om anerkjenning, det handler om representasjon, og det handler om redistribusjon eller omfordeling av ressurser. Og disse aksene virker på ulike nivåer. De kan selvsagt virke på makropolitisk og på meso, og helt nede i relasjoner mellom mennesker. Så jeg tror at å tenke på noe som... Altså, hva er det som gjør at noe i en viss sammenheng blir tilskrivet lav status, er veldig komplekst, og henger også sammen med kjønn. Hvis vi nærmer oss nå rett på kvinnehelse, det henger sammen med hvordan vi i velferdsstaten, i vårt samfunn, tenker om forholdet mellom natur og kultur. Nancy Fraser ville sagt at det henger sammen med vår samfunnsorden, som er en kapitalistisk, en moderne kapitalistisk velferdsstat, hvor oppgaver som ligger nært en pool av produksjon, alltid og helt systematisk blir verdsatt høyere enn det oppgaver og arbeid som ligger nærmere en pool av sosial reproduksjon. Altså, oppgaver som er assosiert med vedlikehold, tilfriskning, oppfostring av barn, er på en måte alltid underordnet i et sånt paradigme, i en sånn sosial orden. Der tror jeg det ligger mye som kan forklare en lav status for kvinnehelse. Og så har det selv sagt med hvordan en gjennom politikken klarer å gripe det. Og da har jo begge, altså det har vært fremme allerede, at ja, det har vært en NOU i 1999 som spesifikt løftet kvinnehelse, og så har det vel gått litt sånn kanskje med akkurat tematikken, politisk. Men det er jo også noe med hvordan gjerne politikken endrer seg og individualiseres det, og antipolitiske strømninger også. Så nå skal ikke jeg bable meg ut på jordet. men jeg tror da jeg vil si er at jeg tror at det at kvinnehelse har lav status, og ikke bare kvinnehelse, men også arbeid som er typisk kvinnearbeid, for eksempel, henger sammen med sånn som vi organiserer samfunnet i dag, som er etter en type kapitalistisk produksjonsmåte som har innebygd noen verdiparameter. Da tror jeg vil spørre deg, Marit, for det at du utdanner jo mange ulike typer kvinner til ulike typer helseprofesjoner. Og dette med at for mange kvinner studerer medisin, det har du jo uttalt deg om, blant annet. Så mitt spørsmål er egentlig til deg, i forlengelsen av disse tankene Annette
studentene har. Hva vil du si om helseprofesjonsutdannelsene, og hvordan tilpasser de seg et moderne kvinnehelsebegrep? Jeg kanskje kan begynne med å si at jeg tror jo at en av grunnene til at vært på sånn her tradisjonell medisinsk behandling av medikamenter og sånt, at det på en måte kvinnesykdommer har hatt lav status, det handler veldig stor grad om at i lang tid så var det stort sett menn som var leger og professorer, og da forsket de vel på det som de syntes var det mest interessante. Og det er jo på en måte, det er ikke bra at det er sånn, men det er naturlig, kanskje. Og så tenker jeg at man må, altså igjen, hvis man tenker mer på den her typiske behandlingen som skjer i spesialisthelsetjenesten med ulike medikamenter og sånt. De medisiner vi bruker i dag, de bygger jo på biokjemiske oppdagelser som man gjorde for 30, 40, 50 år siden. Og det er klart at det var utgangspunktet da, ikke sant? Og så har man bygget videre på det. Og nå så er det jo ikke noe grunn til at man ikke egentlig skal inkludere kvinner i ulike kliniske studier og diverse, men og nå prøver ikke jeg også å bortforklare, prøver ikke også å rettferdiggjøre at kvinner har så lav status, men det er også veldig dyrt og komplisert å drive med denne type studier, og hvis man skal sammenligne menn og kvinner, så øker omfanget av studiene i veldig stor grad, og da krever det virkelig øremerkede midler gjennom forskningen til at dette kan gjennomføres, for at stort sett gjennom et vanlig, hva skal man si, typisk forskningsprosjekt i dag, så får man ikke inn disse aspektene ofte. Men det var det du spurte meg om, det var jo helseprofesjonene, og skal vi se, jeg må bare ta på meg brillene, for jeg har notert litt her. Skal vi se at altså, i Norge så er det jo sånn at de nasjonale retningslinjene for helse- og sosialfagutdanninger, de da styres om det som heter RETOS, og det er de som legger retningslinjene for utdanningene, og derfor, altså hva studieprogrammene skal inneholde, og også da selvfølgelig hvilken kompetanse de helsefagarbeidere som kommer ut i arbeidslivet har. Og det var jo tydelig i den i kvinnehelserapporten at eller det var rettet en ganske tydelig kritikk da, mot disse retningslinjene som ligger i RETOS, for der er det ikke egentlig kjønnsperspektiver, og kvinnehelse er ikke egentlig tatt opp der i noe særlig stor grad. Eller ikke det hele tatt egentlig. Og det er, skal vi si, det er veldig spesielt, fordi at disse RETOS-retningslinjene, de er faktisk ikke noe særlig gamle. Vi driver nå og prøver å implementere det i studiene våre. Og så jeg synes jo at det er et, hva skal jeg si, det er merkelig da at de er så lite tydelige på dette som det er, og jeg vet ikke på en måte helt hvordan vi skal komme rundt det, men jeg tror jo at, som også foreslås i rapporten, at rett og slett man, altså myndighetene må få inn dette, de må bestemme det og pålegge utdanningsinstitusjonene at dette her skal inn. Og vi diskuterer selvfølgelig dette her på de medisinske fakultetene, i hvilken grad skal vi få inn dette kvinnehelseperspektivet i utdanningene. Og det som gjør det komplisert, kan man si, det handler også om at vi vil ikke bare legge på et ekstra kurs siste året som heter kvinnehelse. Vi vil få det liksom integrert i utdanningen hver gang det er naturlig og hver gang det bør komme inn. Og det er en stor jobb som må gjøres, men jeg tenker at det er noe som vi virkelig må fokusere på fremover og få det inn. For vi, sånn som det er i dag, så er ikke norsk helsefagutdanning god nok i det hele tatt på dette her. Men jeg har ikke noe svar på akkurat hvordan vi skal få til det, men vi må jobbe for det. Nei, men du, jeg tror også det du nevner med de med dekanmøtene, ja. Ikke sant? At det kan være en møteplass hvor man kan begynne å få kaste litt ved på dette bålet, og at alt behøver ikke å komme. Så vi må påvirke politikere. Ovenifra, noen kan også påvirkes nedenifra. Så det er sikkert en mulighet, og det er jo flott at dere diskuterer dette, og ikke bare i lys av kvinnehelse, men dette med kjønnsaspektet i helse, som jeg var litt inne på, at dette gjennomsyrer jo hele medisin, og egentlig både i et mannsperspektiv og i et kvinneperspektiv, så er det viktige kjønnsforskjeller. Men du, Anette, du jobber med tradisjonell kvinnehelse, og du sliter med rekruttering til kvinneklinikken. Ja. Vil du si noe? Hvorfor er det lav status som er utfordringen der hos dere også?
Ja, altså det er klart at det vi gjør av forskning, det henger også sammen med det kliniske tilbudet vi kan gi. Og jeg er helt sikker på at ved universitetssykehusene så er det at vi driver både med forskning og klinikk noe av det som kan hjelpe oss å beholde fagfolk i klinikken. Og det er også et veldig sterkt insentiv til å øke status. Så dette med at forskning og klinikk må gå hånd i hånd, det vil både, mener jeg, bidra til at vi kan beholde fagfolk i det offentlige, og det kan bidra selvfølgelig til å utvikle både det kliniske tilbudet og kunnskapen som vi har om det vi skal gjøre. Nå så jo vi på denne her rapporten, da, og det som hadde høyest status ifølge en undersøkelse blant helsepersonell, og denne var jo da gjentatt flere ganger med mange års mellomrom. Det var sykepleiere og leger som var spurt. Og det som hadde høyest status av dette som de ble spurt om, det var leukemi, hjerteinfarkt, hjernesvulst, testikkelkreft og mild ruptur. Det som hadde lavest status, det var anoreksi, skrumplever, depresjon, angst og fibromyalgi. Og det var av 38 diagnoser. At mild ruptur har større status enn livmorruptur under fødsel, som er en svært dødelig og akutt tilstand, det er jo interessant. For det at jeg tror at noe av det som vårt fagfelt sliter med, det er særlig innen fødselshjelpen og svangerskapsomsorgen, at det vi driver med blir normalisert. Vi ønsker ikke at graviditet skal bli sett på som en sykdom, og det er helt riktig. Vi vil jo at kvinner skal være i arbeidslivet når de er gravide. Vi vil at de skal på en måte få bidra sånn som de kan. Vi vil ikke sykeliggjøre. Og så har vi veldig gode resultater. I løpet av de siste 15 årene så er dødeligheten, altså død i forbindelse med fødsel, barnedød, halvert. Og det er fra et tall som nesten er null. Det er fra 4 av 1000 til 2 av 1000 barn i Norge. Og det høres veldig lite ut. Vi er liksom på marginene. Men nå regnet jeg litt på det i forhold til de fødselstallene vi har nå, da, som dessverre er synkende. Og det er litt mer enn 100 fødte barn i året i Norge, som vi har reddet hvert år. Og hvis vi tenker at de barna blir ca. 82 år, så er det 82 leveår. Om ikke det er friske leveår, så er veldig mange av de årene friske leveår. Og det blir 8528 år. Bare på det vi gjør for å redde fosteret fra å være dødfødt. Og det er bare toppen av isfjellet, for der har vi jo reddet veldig mange fra dårlig helse i form av hjerneskade, cerebral parese og andre fosterskader. Og dette har vi klart selv om mor blir sykere, eldre, populasjonen er ganske vanskelig å håndtere klinisk. Så har vårt fagfelt klart dette. Men hvem er det som vet om det? Det er nesten ingen som forteller den suksesshistorien. Vi kan sammenligne oss med land som ikke har fødselshjelp. Og så kan vi se hvor viktig er fødselshjelp. Det er helt essensielt. Og da forstår jeg ikke hvorfor ikke det står øverst på den statuslisten. Nei, men du påpeker det at det er et kommunikasjons... kanskje vi har en kommunikasjonsutfordring. Men det er disse lagene, lag på lag på lag i samfunnet, som gjør at statusen er lav. Det er veldig sammensatt. Jeg synes det var kjempeinteressant det du sa. Så status er ikke lett å på en måte sette ord på hva er det som gjør det. En ting som gjør det er at vi har blitt godt vant. Vi tar for gitt at kvinner er friske gjennom hele svangerskap og fødsel, fordi vi er så gode på det. Og vi tar for gitt at vi har et helsetilbud som er sånn som det er i dag. Men det kan ikke vi opprettholde hvis ikke vi klarer å beholde fagfolk og utdanne fagfolk og rekruttere. Helsepersonellkommisjonen har påpekt at vi kommer til å få store problemer i fremtiden i det offentlige. Og jeg tror dessverre at innenfor vårt fagfelt, som er kvinnehelsen, så er det et stort marked i det private. Vi er nødt til å beholde de gode fagfolkene i det offentlige for å kunne gi den livreddende, helt essensielle helsehjelpen. Og vi må kombinere det med forskning, for det gjør det mer attraktivt. Og det gjør at vi kan få en høyere status også for det kliniske faget. Noe som jeg ofte møter når jeg snakker om
kvinnehelse i et moderne perspektiv. Det er dette, ja, men dere lever jo så lenge, som om det skulle være et problem. Dere lever lenger enn menn. Så vi kommer inn i denne her, ja, kvinner lider og lider og lider, men menn, de dør. Så det liksom, hva er problemet? Dere lever jo lenger. Og du, Inger, du har jo forsket litt på veldig tradisjonell lidelse hos mange kvinner. Og jeg tenker på dette med overgangsalderen. Og har du lyst til å si litt om det i forhold til hvilke konsekvenser det har? Så vi gjerne ikke tenker på ting henger sammen. Dette med helse og arbeidsliv og ha et godt liv hvor man bidrar til samfunnet. Ja, jeg har også veldig mange ganger tenkt på dette, akkurat det der utsagnet. Kvinner lider, men også var det også en periode hvor man sa menn dør oftere. Altså, det er noe sånn, jeg må liksom si det mange ganger, som jeg liksom tenker, hva er det egentlig de mener her, ikke sant? Og det, men det vi vet da, og dette gjelder ikke bare kvinner i overgangsalderen, men vi vet at, som Agnete sier, at fibromyalgi for eksempel, eller generelle muskel- og skelettplager, eller lettere psykiske lidelser, angst og depresjon, disse tingene henger sammen. Det er akkurat som de samvarierer på en eller annen måte. Og kvinner har dette veldig mye hyppigere enn menn. Og det er på en måte kanskje den der lidelsesaspektet. Og så kan man spørre seg, ja, men hvorfor er det sånn at dette ikke, hvorfor når vi ikke helt frem? Altså hvorfor samles dette seg i en litt sånn stor, udefinerbar sekk som heter uspesifikke plager, som kvinner veldig ofte har? Det viser seg at når menn går til fastlegen for eksempel, så går de ofte med spesifikke plager, og de får en spesifikk behandling. Når kvinner går til fastlegen, for dette er mye primærhelsetjenesten vi snakker om nå, så blir det kvinner presenterer oftere fortolket som noe uspesifikt. Og det er kanskje noe av problemstillingen her, at vi får ikke helt taket på det. Og det har nok noe med alle disse strukturelle tingene som vi har snakket om nå, og hvordan kvinneplager sorteres inn i en sånn litt udefinerbar sak. Og det som skjer når kvinner kommer i overgangsalderen, det er at det er ikke bare hetetokter. Hetetokter har vel liksom vært en sånn, eller som en sa i radioen en gang, det synes jeg var fantastisk, hetetokker. Det var liksom et nytt begrep for meg. Men, og det er kanskje sånn et paradigme, vi tenker det er sånn paradigme, ikke sant? Det er mye sånn vifting med og det har blitt kanskje også latterliggjort litt, vi synes det er litt morsomt og litt sånn. Og dermed så har alle disse andre tingene som vi nå etter hvert gjennom forskning har begynt å avdekke, også er assosiert med denne perioden i livet hos kvinner. Det er liksom de samme tingene, altså disse uspesifikke plagene. Og så kan man legge til noe hodepine, man kan også legge til astma, hvor det er en forsker på universitetet og på Haukeland universitetssykehus som har sett mye på det, astma og lungefunksjon. Og sånn at det er, dette østrogenfallet virker på en måte på veldig mange kvinner. Det virker på hele kroppen. Det er ikke bare varmeproduksjonen som går amok, det er også veldig mye andre ting som skjer. Og dette har vi ikke klart, altså kvinner er ikke oppmerksom på det. Primærhelsetjenesten er i varierende grad oppmerksom på det. Og det er faktisk et veldig, veldig stort problem. Fordi at vi vet at det som er den store, store sykefraværsgrunnen hos kvinner, og det som gjør at kvinner fases ut av norsk arbeidsliv lenge før de egentlig skulle fases ut, og dermed får vi også en mangel i helsetjenesten, det er nettopp disse plagene her. Og vi har ikke klart å se at kan det være at dette har noe med den forverringen av plager, eller nyoppståtte plager som kvinner har i denne delen av livet. Og jeg synes det er kjempealvorlig. Og samtidig så er det en mulighet for å drive forskning på dette feltet her. Ja, jeg tror jeg gir meg der. Ja, men det er jo veldig interessant dette her med at dette er sånne kvinneplager som det snakkes lite om, som det har vært forsket alt for lite på, ikke sant? Og det er liksom en sånn rød tråd når det gjelder en del av disse
problemene som assosieres med kvinner. At det liksom det hysjes ned, det kommuniseres ikke, det forskes ikke på. Og det får meg til å tenke på noe som du, Kjersti, spilte inn. Du sa det om at vold i nære relasjoner, tradisjonelt har vi snakket om husbråk. Husbråk i denne familien der er det alltid husbråk. Men nå er det gått ut av denne husbråk-kategorien til å bli definert som et kvinnehelseproblem og som et folkehelseproblem. For kvinnehelse er egentlig folkehelse. Vi snakker om halvparten av befolkningen. Så det er kanskje der vi går feil, at vi må slutte å kalle dette kvinnehelse. At vi må bruke begrepet folkehelse som det egentlig er. Så fortell litt, Kjersti, om dette. Ja, kan du si at når jeg begynte å skulle forske på dette og innenfor sykepleievitenskap, så fikk jeg høre at dette hadde vel ingenting med helse og sykepleie å gjøre. Man burde egentlig forske heller på liggesår eller den type ting. Det var mye viktigere. Men jeg hadde jo vært sykepleier noen år, jobbet på kuttmottak blant annet, møtt kvinner som kom der, og visste egentlig ikke, eller vi sviktet egentlig i å både forvurdere og trygge de og gi de god nok hjelp. Vi bagatelliserte det, altså den hjelpen vi ga, viste at vi bagatelliserte det og privatiserte årsaken til at de søkte hjelp. Og det gjorde at det er også en handling. Og at dette var en times undervisning i løpet av 3 år i sykepleie. Så det er noe med at det ble jo satt først på dagsorden i slutten av 1970-årene. Og da flere kvinner snakket sammen i Brussel om at vi kjenner vel noen som har erfart vold. Kanskje vi skal løfte dette som et tema. Så ble det fikk man startet en telefon. Og så var det veldig mange som ringte da, som var redde og som var utsatt for vold. Etter hvert så fikk vi jo alle krisesentrene. Men jeg må si at i min vei videre i dette, så var det jo, kan jeg si, når jeg fikk forsket og kunne slå i bordet med den ekstremt lave livskvaliteten, så både måten av helse og sosial fungering og psykisk fungering, blant annet, så ble jeg ikke invitert på så mange helsediskusjoner, men Justisdepartementet inviterte meg til å komme, og justis satte dette på dagsordenen. Det ble knyttet til menneskerettigheter, det ble endringer i loven, og det ble på en måte der fokuset kom, men også var det 3 kvinnelige leger, blant annet Berit Skjei og Solveig Dahl og Kirkeengen, Anne-Louise. Ja, det er noen leger som har sett denne sammenhengen mellom, i forhold til dette med å leve med kronisk stress og utvikling av både fysisk og psykiske helseplager. Så det har vært medvirkende da, til at vi nå har kommet litt inn i helse, men, og at det skal defineres som et felt som helsepersonell skal ha kunnskap om. Men det er nok ikke noe særlig høy status på det enda. Og hva som gjør det, ja, det kan du si. Det, jeg synes da det er komplisert, så du sier det jo noe med at det ikke har vært et det har ikke hatt en sterk nok fokus innenfor forskning, innenfor helse enda da. Det er fremdeles en kamp for å få et godt helsefaglig tilbud til kvinner utsatt for vold. Blant annet så har vi fremdeles ikke et rettsmedisinsk tilbud til kvinner utsatt for vold i hele Norge. Det er bare 5 av de 24 mottakene som har satt det på dagsorden, og det er ikke tydeliggjort i NOU-en, og etter den store forskjellen, eller i andre. Det er fremdeles, så står vi med noen fastleger vi skal henvise til, eller legevakter, det finnes en viss kompetanse, og de kan. Men overgrepsmottakene har, de heter jo voldtektsmottak for en del år tilbake,
Og i 2009 så ble det omgjort til voldtektsmottak, for det også skulle ta vare på de som var utsatt for vold i nære relasjoner. Men det er ikke gjennomført enda. Men det er vanskelig å løfte det og tydeliggjøre det inn i samfunnet. Det, ja. Agnete, du hadde en kommentar. Ja, det er veldig kjekt å høre på alle sammen her. Mange viktige perspektiver. En ting som jeg tenker på når du snakker om vold og det som det kan bety for helse, ja. Det er jo relevant i veldig mange sammenhenger for kvinnehelse, og det er vår manglende evne til å forebygge fremfor å behandle. Jeg tror at helseforskning ofte er veldig trigget av alvorlige sykdommer som vi skal kurere. Det er vi faktisk også i klinikken. Vi prioriterer å kurere fremfor å forebygge. Dette er en stor politisk utfordring, tenker jeg. Og vi er nødt til å komme over i en situasjon der vi heller forebygger sykdom, i stedet for å vente til sykdommen har oppstått. Det gjelder hjertesykdom, og kanskje er det... For eksempel når det gjelder overgangsalder, så er det jo, vil jeg si, ganske fascinerende at vi ikke har brukt de mulighetene vi har til å behandle. Fordi at det som skjedde var at det kom en stor amerikansk studie som het Women's Health Initiative. Og der viste man en liten økning i brystkreft for de som brukte akkurat den medisinen som var testet ut i dette store forsøket. Da ble det en brå stopp, og forsøket ble stoppet, og det kom overskrifter i alle mediene om at dette var en farlig behandling å gi østrogen, blant annet, for de som har plager i overgangsalder. Men så viser det seg at det faktisk er en stor helsegevinst, sannsynligvis, å få østrogen, og i hvert fall i perioden mellom 50 og 60. De som får østrogen, de dør mindre, ikke mindre ofte. Men de i den perioden som det er studert, altså det øker overlevelse faktisk. Og da er det igjen toppen av isfjellet. Det øker overlevelse, ja, men det øker livskvalitet, deltakelse i arbeidsliv, helse, betydelig mye mer. Det reduserer altså risiko for en hel rekke sykdommer. Dette har vi visst i 20 år, siden den studien ble stoppet for 20 år siden, og det har ikke blitt forsket på det. Det er en enorm helsegevinst som vi kunne tatt ut, og ikke minst en økning i livskvalitet for alle disse kvinner. Da er det sånn, dette er litt komplekst, for da er det kvinner selv faktisk også veldig skeptiske, og de hører heller på venninnen enn på doktoren, og medienes på en måte rolle i det. Men det er på en måte, altså det er de store medisinfirmaene, altså hvor skal forskningen komme fra? Hvem er det som skal drive det? Vi er nødt til å være med og ta ansvar også fra tildeling av midler til den type forskning som kan forebygge sykdom og plager. Og det er ikke like appellerende, like på en måte fantastisk som å klare å kurere kreft, for eksempel. Nei, du kommer litt inn på dette med forskningsprioritering, og vi fikk jo nettopp resultatet fra Norges forskningsråd sin vurdering. 126 søknader kom der inn til de 60 millioner som var øremerket for forskning på kvinnehelse. Og 6 ble innvilget, så det er en innvilgelsesprosent på 4,7. Så det er utrolig mye bortkastet arbeid, må jeg bare si. Men du, Marit, du har noen tanker om dette med forskningsprioritering, og at man kanskje må skjele litt til området kvinners folkehelse, skal vi si det sånn, eller tradisjonell kvinnehelse. Hva vil du si? Ja, altså, det jeg kan si er at vi nå, ved fakultetet, altså det medisinske fakultetet her i Bergen, vi har mange gode, sterke forskningsgrupper som driver med ulike spørsmål knyttet til kvinnehelse. Vi har for eksempel Eva og Inger her, og mange flere, som er drevet av både menn og kvinner. Og vi har hatt en slags... vi vil gjerne på fakultetet at initiativer som gjelder forskning og forskningsrelaterte ting, det kommer fra på en måte forskerne selv, og da har vi fått et initiativ som alle instituttene egentlig har gått sammen om, og det er det at vi ønsker å se og jobbe mer med kvinnehelse. Så vi har en
en plan nå, og vi holder på en måte å prøve å etablere et slags senter for kvinnehelse. Nå vet jeg at det finnes mange ulike senter for kvinnehelse, men dette her ment som et litt sånn overordnet, som vi skal knytte sammen, altså gode forskere som jobber, det fra biomedisin til klinisk forskning til samfunnsmedisin, og vi håper at vi kan være en slags, hva skal man si, et paraply og et senter som forskere kan føles hjemme i, kan utveksle erfaringer, snakke sammen, komme opp med nye gode ideer og utvikle prosjekter. Men også på sikt at dette her blir et senter som myndigheter vil på en måte kontakte hvis man trenger veiledning, råd eller medlemmer i ulike paneler. Og at vi også på en måte skal prøve å påvirke politikerne på hvordan man på en måte prioriterer forskningsmidler inn. For at og jeg kan si at vi er i kontakt også med ulike finansiører, og vi har faktisk fra Trondmonstiftelsen har allerede bestemt at de skal bevilge midler innen dette senteret, så det er vi veldig glad for, og vi er også i kontakt med andre. Men jeg har lyst bare å si litt også dette her om forskningsfinansiering, hvis det er greit, fordi at du snakket jo om den her, for at når det gjelder nesten all forskning, koster veldig mye penger, og det, så man må ha midlene til å gjøre dette, og da tenker jeg å øremerke midler til kvinner. Helseforskning, det er viktig. Og du var jo inne på den her utlysningen som nå var fra Forskningsrådet i februar, og den var da på 60 millioner totalt. Og det kan jo kanskje høres ut som mye penger, men jeg tror totalt fra 2017 så har Forskningsrådet øremerket cirka, og delt ut cirka 200 millioner da, inkludert det som var i år. Men man tenker at et prosjekt kanskje koster 10 millioner kroner, så snakker vi om 20 prosjekter, sant? Og vi snakker om 4-5 prosjekter årlig i hele Norge, som skal dekke liksom alle typer forskning, så det er svært lite. Og hvis man sammenligner også, hvis man tenker at Forskningsrådet et typisk år bruker kanskje 1,8 milliarder på helseforskning, og det er bare kanskje 15-16% av de midlene i Norge som går til helseforskning. Veldig mye kanaliseres gjennom helseforetakene, det kanaliseres gjennom universitetene, men likevel så eksisterer ikke det øremerkede midler til kvinnehelseforskning. Bortsett fra vi har kreftforeningen gjør jo sin del kanskje gjennom Rosa Sløyfe-aksjonen, og vi har også lokale, hva heter det, bidragsytere, Norske Kvinners Sanitetsforening støtter jo, men totalt sett så blir det blir lite midler. Og jeg synes jo det var interessant å se at, så vidt jeg husker utvalget, de ba jo om 1 milliard kroner til forskning. Det ble ikke prioritert. Men 1 milliard til kunstig intelligens, det var det ikke så vanskelig å få på bordet. Så pengene finnes jo, hvis man bare er villig til å prioritere. Ja. Nå ble det fyr i kotelettene her. Det kjente jeg selv også. Jeg trodde det var deg, Kjersti, først. Ja, ja, jeg satt og tenkte på at det er jo veldig flott om vi kunne hatt mer forskningsfellesskap rundt hva som har effekt, også på lengre sikt, da. Også kunne måle biologiske effekter da, av å gå ut av noe som har skapt et kronisk stress. Men samtidig så tenkte jeg akkurat nå på slutten at jeg hadde noe lyst til å si at jeg på onsdag skal reise til Oslo, og da er jeg med i et forskerfellesskap med NKVTS og forskere fra NTNU og fra NORS. Og, ja. Og, da er, og vi forsker da på de som har opplevd seksuell vold, som er fra ulike vinkler da. Så det foregår, og dette er jo første gang at vi har hatt Solveig Dahl og så en annen. Men ellers har det vært lite forskning innenfor dette feltet. Både å se hvordan det går med, hvordan de opplever det tilbudet de får, hva som gjør at folk vil jobbe i det. Da kan vi kanskje få noe svar på status, for her intervjuer vi både leger og sykepleier som jobber ved overgrepsmottak. Og så er det da oppfølgingstilbud, hvordan går det videre i livet. Og vi vet jo blant annet at vi har, ja, det er ingen gratis psykologhjelp der, og som du spurte, er det noen som er mer utsatt enn andre, så vet vi at de som har vanskelige oppvekstvilkår er i større grad utsatt enn andre. Samtidig så har jo MeToo vist oss at seksuell vold og overgrep rammer alle statuslag eller alle lag av befolkningen på en måte. Så det, men de som søker hjelp har ofte, og som møtes i helsevesen, har ofte mer mangfoldig da,
problem. Nå snakker jeg til dere i stedet for til dere. Problemer. Ja, så det at det er jo... Nei, men nå kom jeg litt på siden. Men ja. Poenget mitt var at forskning, det øker jo status, for da får vi økt kunnskap, og økt kunnskap er en vei til økt status. Ja. Da tror jeg det var deg, Inger. Ja. Jeg tenkte på dette med prioritering av forskningsmidler. Og tilbake igjen til kvinnene som lider. De går til primærhelsetjenesten. Og er det noen av dere som vet fordelingen på forskningsmidler som går til primærhelsetjenesten versus spesialisthelsetjenesten? Det er omtrent sånn 20-80-fordeling. Tidligere så var det 90-10-fordeling. Altså, det vil si at det er veldig lite som fases til primærhelsetjenesten, altså til forskning på de tilstandene som vi ofte behandler i primærhelsetjenesten, og det er i veldig stor grad disse lidelsene som kvinner har. Og det tenker jeg er ganske viktig. Og det betyr ikke at det skal mindre til spesialisthelsetjenesten, det betyr bare at det må mye mer til primærhelsetjenesten, for det er der kvinner går. Det er den lavterskelinngangen til helsevesenet som vi må beskytte, og som vi må på en måte holde fast ved at den åpningen der må vi ha. Og der trengs det fastlegene, trenger selvfølgelig mer ressurser for å kunne ta seg av dette, og vi trenger betydelig mye mer forskning i primærhelsetjenesten. For ellers så, det er kvinner som taper. Dette løpet taper kvinner. Det er flere menn som henvises til spesialisthelsetjenesten. Det er atter en litt sånn urettferdighet, da, for å si det sånn. Men det er litt situasjonen, så vi trenger en betydelig løft på disse feltene i primærhelsetjenesten. Da var det deg, Agnete. Ja, vi snakket om tildeling av forskningsmidler, og alle vet jo som har søkt om forskningsmidler at det er en hard konkurranse. Og alle vet også at i dag er det mye fokus på sterke forskningsgrupper, på en måte avle frem noen som blir veldig gode, i stedet for å spre midlene tynt utover. Og da har du et problem når du har lav status i utgangspunktet, eller forskningen faktisk ikke engang finnes. Ta et eksempel som endometriose, som er veldig mye nevnt i denne NOU-en. Hvordan skal du klare å stable på beina et forskningsmiljø fra null, hvis du ikke engang klarer å få skrevet en søknad? For det er et kjempearbeid å utarbeide disse søknadene. Forskningsmidler avler forskningsmidler. Så her må det faktisk politiske tiltak til for å prioritere de rette tilstandene og sørge for at det kommer i stand forskning på noe av det som er på null, eller veldig lavt prioritert. Så det trenger vi hjelp til, og det må kvoteres, det må tas grep som er litt annerledes enn den konkurranse systemet som vi har i dag, for da må du allerede egentlig være veldig god. Da har vi fått et spørsmål fra sal. Vær så god. Er det på denne her? Eller? Nei. Hører dere meg? Kan jeg bare snakke høyt? Ja, der kom det. Elhan Bagestad, jeg er overlege på kvinneklinikken og jobber sammen med Agnete, og akkurat det jeg skulle si, så sa faktisk Agnete noe. Men jeg kan bare tilføye litt grann for mine personlige erfaringer. Jeg er altså førsteamanuensis på universitetet, og har på en måte forsøkt og prøvd og prøvd og prøvd og prøvd å komme meg inn i dette her, og liksom søke midler og rekruttere folk til å lage forskningsprosjekter. Ideer mangler vi ikke. Vi har masse ideer, og vi har masse kunnskap, og vi kan gjøre det. Vi har pasientene, vi har klinikken, vi har... Men det med å få midler, det er faktisk bare store problemer. Og nå vi ser at det går liksom hvert år, så går vi og studerer litt den listen. Ja, men herregud, vi søkte jo om hvordan vi kan forhindre kvinner i å dø. Men så noen andre har fått midler til noe helt annet som... Ja, altså det er selvfølgelig multifaktorielt, sant? Kanskje skrev vi en dårlig prosjektbeskrivelse, kanskje hadde vi ikke de store mennene med som ledere på våre forskningsgrupper, eller... Men det er rett og slett det om å bygge opp en forskningsgruppe som du liksom kommer med, og helt rett at når du først har kommet inn, når du først har fått de store midlene og har etablert en gruppe, så, og det er der vi sliter. Vi sliter å rekruttere oss og folk til å... Våre prosjekter også går litt på det med statuset, kanskje ikke sexy nok til at det skal komme der at folk har lyst til å forske på det, og så sliter vi med å få finansiering til å kunne forske. Det
Jeg tror det var Marit først. Bare en kort kommentar til det, for det er jo helt sant det som du sier, men det er jo en av de tingene vi også håper på å få til hvis vi klarer å skape et aktivt og levende senter hvor altså, ulike forskere som driver med ulike aspekter av kvinnehelseforskning kan møtes. For en ting er jo selvfølgelig at man er ekspert på kanskje på en spesiell sykdom eller en spesiell biologisk reaksjon eller sånt, men det handler også om å nå vil man ofte ha store tverrfaglige prosjekter som liksom går inn i en problemstilling fra ulike hold, og det er klart man kan lære av hverandre, man kan lære metoder, man kan lære sånne ting, bare med hva bør man legge vekt på i en søknad, bare det og en kunst å skrive søknadene, så vi håper jo på at dette her også skal bidra til at man klarer å skaffe mer forskningsmidler til Bergen sammen. Jeg tror vi var deg, Inger. Ja, jeg vil støtte Marit veldig på det. Jeg tror også at et sånt senter for kvinneforskning som samler veldig mange forskere, også kan være et litt sånn der veksthus, altså der kan det skje ting, og der kan vi hjelpe hverandre, for det er jo litt det vi må gjøre, ikke sant? Vi må bidra overfor hverandre til å klare å skrive gode søknader, til å klare å spisse forskningsspørsmålene våre. Og jeg synes det var interessant å se på at de som fikk forskningsmidler i denne kvinnehelseprogrammet, altså det var jo ingen... Ikke et eneste prosjekt som omhandlet altså endometriose som tema fikk ingen midler. Jeg regner med at det var søknader på dette, men de fikk ikke midler. Og det til tross for at dette har vært et tema som har vært oppe så mye. Det synes jeg var, det var veldig spesielt. Vi har et spørsmål til fra sal. Vær så god. Jeg jobber faktisk daglig og veldig mye med endometriose. Jeg er kirurg og jobber med avansert endometriose. Og jeg har bare lyst til å si at samfunnskostnadene som går ned med til å behandle den sykdommen der, den er på nivå med kronsykdom og diabetes type 2. Og en av ti har endometriose. En av ti har diabetes. Og alle vet hva diabetes er. Nå har endometriose fått veldig mye fokus, men enda mangler det forskningsmidler, og enda mangler det tildeling av midler til klinisk behandling av endometriose. Vi trenger tverrfaglige team, og det er ekstremt vanskelig å kunne prioritere økonomiske midler til det, fordi at vi har et stort område som vi skal behandle. Og psykologhjelp for eksempel, seksolog, fysioterapihjelp. Vi strever på kvinneklinikken med å få implementert disse personene som skal med, men vi har et enormt område vi skal dekke. Så jeg har bare lyst til å nevne det, at forskning er ekstremt viktig, men også tildeling av midler til klinisk behandling og oppfølging av disse kvinner. Ja, vi snakker altså om hvorfor kvinnehelse har lav status. Og vi har vært inne på forhold rundt kvinners status i samfunnet generelt, og vi har vært inne på kvinners status i deler av helsetjenesten og i forskning, ikke sant? Og i forskningsfinansiering. Jeg lurer litt på, vi har veldig mye kunnskap som vi kanskje ikke kommuniserer godt nok. Kan det være at vi har et kommuniseringsproblem, at dette med at vi kvinnehelserapporten så hadde man jo dette med kunnskapsbroen. Og det er den eneste delen av rapporten som jeg synes ikke er helt fantastisk god. Og en av de tingene jeg tenker på da, det er det at nå har vi snakket om utdanning av disse som skal stelle med oss når vi blir gamle og trenger sykehus og sykehjemsbehandling. Men vi har ikke snakket om hva er kompetansen og kunnskapen i dagens helsevesen. Og selv om det var 75 tiltakspunkter, så var det ingen som gikk på dette med å oppdatere dagens helsepersonell. Det er jo egentlig noe som tilligger helseforetakene. Så tidligere var det jo universitetet som egentlig hadde ansvar mye, men nå er det under helseforetakene. Men likevel vil jeg utfordre deg litt, Marit. Hva tanker har du rundt dette?
dette. Vi har enormt mye kompetanse. Vi må ikke stå her med hatten i hånden og si at nei, vi vet ingenting, vi er fra Barcelona. Sånn. Altså, det er ikke forhold til Taos vi er på. Nå er det UiB innsikt, ikke sant? Og, har du noen gode forslag her? Jeg er helt enig med deg at det er veldig viktig med videreutdanning å gjøre, altså de som i dag jobber i helsevesenet selvfølgelig oppmerksom på alt dette. Men jeg lurer på om du så at du hadde om ham. Hun er neste mann. For jeg må si at jeg vet ikke helt hvordan videreutdanningen foregår nå i helseprofesjonene i regi av helseforetakene. Jeg vet ikke hvilke tilbud som finnes, det må jeg bare ærlig innrømme. Ja. Men jeg er enig med at det er viktig at det kommer på plass, om det ikke finnes, eller om det er at folk velger å ikke ta det, jeg vet ikke. Ja. Jeg vil jo si til deg da, Marit, at veldig mange av de du har på lønningslisten, de underviser på disse kursene i helseforetaket, sånn at så gir jeg ikke mer. Agnete? Du, jeg synes det er noe som er veldig spennende som skjer nå, og det er det at kvinner selv, publikum, engasjerer seg veldig i dette med å spre kunnskap. Og det er en gyllen mulighet for oss som er akademikere og klinikere også, til å henge oss på, bruke pasientforeninger, bruke de som er der ute og engasjerer seg, om det så er enkeltpersoner. Vi vet jo hvordan det er med sosiale medier nå. Bruk det til noe positivt. For denne kunnskapen, den skal ikke bare vi som helsepersonell eie og forvalte og få til å bli til en utvikling. Det må alle være med på. Og jeg ser jo at det er et kjempestort engasjement faktisk for kvinnehelse. Bare se den aksjonen som var nå i regi av Norske Kvinners Sanitetsforening utenfor Stortinget som en respons på statsbudsjettet. Så det, vi i helsefagene må selvfølgelig ha kunnskap. Vi må ikke bare sitte fra kvinneklinikkens side og si at det er vi som skal formidle all den kunnskapen. For det handler om hjertet, det handler om primærhelsetjenesten, det handler om sykepleie, vold i nære relasjoner og veldig mange ting. Så det er ikke kvinneklinikken som eier det ansvaret å spre den kunnskapen. Så det må nok jobbes inn i bedre i læringsplanene, men det er egentlig en kunnskap som alle kvinner trenger, og alle menn også. Sånn at der, jeg synes det er utrolig bra å se at det er så mange kvinner, yngre kvinner, som engasjerer seg, som lager podcaster og som er der ute, og faktisk sprer kunnskap om kvinnehelse og hjelper oss med det. Ja, jeg kan jo si at jeg var på mandag i denne uken invitert av feministiske medisinere, som jeg aldri hadde hørt om, sånn er det, man hører jo alt for lite. Og de ville da ha et foredrag om hva vet vi i dag om hjertesykdom hos kvinner. Så det synes jeg var veldig artig, og det er som du sier at dette kommer med kraft nedenifra. Unge, moderne kvinner, de ser at vi har feilet, vi som er middelaldrende og eldre, og at det må gjøres bedre. Og da tenker jeg litt på deg, Anette. Når vi kommer inn på dette med å bruke sosiale medier, og den enkelte kvinne skal stå for kommunikasjon og informasjon, er det fare for at det blir flere sånne der barnegrøt oppslag, eller klarer de dette? Oi, ja. Jeg hadde tenkt å ta et klu fra deg når du sa feministiske medisinere. Vær så god. Og de vil jeg gjerne treffe. Og jeg hadde lyst egentlig, for at jeg vet ikke hvordan vi er på tid, men når jeg hører på alle dere og deg, og da man har diskutert alt som kom opp nå, så snakker vi på mange ulike måter om makt, men vi sier det ikke. Vi snakker om dominering og dominansforhold. Vi snakker om kjønn på en måte som ikke viser at... Vi snakker om sosialt kjønn, altså skillnaden mellom biologisk og sosialt kjønn, fordi at vi har det ene ordet på norsk kjønn, sant? Men de har sex og gender på engelsk. Hvis vi abstraherer og tenker om kjønn som en forskjellsakse, som et prinsipp for forskjell i samfunnet vårt, så kan vi tenke på at kjønn kan være et prinsipp av flere som er med på å organisere samfunnet. Og dette
kan være et prinsipp som kan krysse for eksempel med klasse. Og så kan det komme etnisitet. Og så kan det komme mange sånne ulike forskjellsprinsipper som skaper posisjoner til både tematikker, til grupper av folk i et samfunn. Og det har med makt og maktforhold og dominansforhold å gjøre i et samfunn. Og jeg tror, jeg hadde bare lyst til å trekke det tilbake til dette som handler om status og sosial status. Fordi det er jo i den store bevegelsen der at en tilskriver verdi til tematikker, for eksempel. Eller, så hadde jeg bare også lyst til å si og tenke med Bourdieu, for eksempel, om makt. Han ville si at i alle samfunn til hver tid, hvis vi tenker vestlige velferdssamfunn, så vil det finnes problem som blir ansett som verdige å undersøke, og problem som ikke er det. Og forskerne sin rolle, eller i hvert fall samfunnsforskerne sin oppgave, blir da å finne ut hva er det som gjør at kvinnehelse er et sånt problem som ikke nødvendigvis blir sett på som verdig å undersøke. Hvordan er det blitt produsert i vårt samfunn? Historisk må vi gå tilbake, men vi må prøve å spore mange plasser. Og i forhold til det så har jeg tenkt på den der kjønnsnøytraliteten i politikken og paradokset mellom likestillingspolitikken og det kjønnsnøytrale. Og om det er noe der vi kunne på en måte også tenkt mer på. Fordi at politikk handler om prioritering, men det handler jo i aller høyeste grad også om makt. Så da du spurte om, greide jeg ikke helt å svare på, men jeg hadde lyst til å si dette med altså bringe på banen en sånn type feministisk tankegang og et sånt interseksjonalitetsperspektiv i forståelsen av hva det er som gjør at noen tematikker blir viktige og andre ikke da. Er det fantastisk å høre på deg, Anette? Det er utrolig inspirerende tanker du kommer med. Og det får meg til å tenke at kvinneklinikken trenger et nytt navn. Vi må slutte å kalle dette kvinneklinikken. Nei, det går aldri. Mye bedre hvis vi kaller dette avdeling for fødselshjelp og gynekologiske lidelser eller noe lignende. Da, vi må slutte denne innskrenkningen. Altså, vi må gjøre det helt tydelig at kvinnehelse, det er ikke plass til kvinnehelsen i bikinien. Vi trenger hele kvinnekroppen og hele samfunnet for å få plass til kvinnehelse. Og det er bottom line vi egentlig diskuterer. Jeg tror, Marit, du ville si noe. Jeg hadde bare en liten kommentar som jeg kom til å tenke på når du snakket, og det du var inne på oss, Eva. Men jeg tror at vi alle her i rommet har egentlig, i hvert fall vi som er kvinner, har et ansvar for å høye statusen litt på kvinnesykdom. Jeg tenker på dette med overgangsalderen, for eksempel. Altså, kan man ikke, vi må jo snakke om det som det er, og ikke liksom, nå er det ikke sikkert at det gjelder alle aldre, men jeg kjenner i hvert fall litt igjen i det selv, at man går ikke rundt og sier du er litt sykemeldt fordi at du har sånne overgangsplager, eller man fniser litt, og man vifter med hendene, som du sa, man driver og men vi må bare, altså det kan man jo gjøre selvfølgelig, men vi må på en måte snakke om det som det er, og ikke latterliggjøre oss selv, på en måte. Ja. Jeg tror nå det var der, Janette. Ja, gynekologer, ja. De er ofte veldig på hugget. Ja, det er. For utålmodige folk. Radiologer også, du. Ja, det er bra. Veldig spennende å høre om denne forståelsen av hvorfor status er som den er. Og samtidig tenker jeg, ja, vi må faktisk være med og ta mer makt. Og det er for å se fremover. Jeg synes jeg vil gjerne fordype meg også i på en måte, filosofi og sosiologi. Men her og nå så må vi ha mer makt. Vi må ha mer definisjonsmakt. Det er inn i foretakene, det er når forskningsmidler skal tildeles, det er i den offentlige samtalen. Så ja, vi må gripe makt. Sorry, men det er litt sånn det fungerer. Og ja, kanskje det kan komme mye godt ut av det, hvis vi tør å gjøre det. Inger,
Ja, jeg synes jo det Anette bringer på banen er viktig for oss som jobber innenfor det litt sånn medisinske paradigmet. Da. Altså at vi trekker på samfunnsforskere og de teoriene som kommer derfra, fordi at vi kan bruke det også inn for oss å bedre vår argumentasjon og vår forståelse, og hvordan vi skal på en måte erverve denne makten som du snakker om. Ikke sant? Så det er litt, vi må liksom... Og også det å klare å redefinere. Vi har jobbet mye med hvordan, som du sier, Marit, hvordan skal vi snakke om overgangsalder? Hvordan skal vi skape et språk hvor det er ok? Altså, vi tenker også at altså, kvinner har kjempet gjennom mange, mange år for å få inn i arbeidsmiljøloven at når du går gravid, så har du faktisk rett på et tilrettelegging på en eller annen måte. Eller du har rett på å si noe om at nå er det sånn og sånn, og her må vi i arbeidsmiljøloven, altså lovverket, sier at vi kan få noe mer tilrettelagt arbeidssituasjon, ikke sant? Men det er også mye om å gå fra skanse til skanse, når du kommer til slutt, når vi slutter å legge egg, da, for å si det sånn, så skjer det også ganske dramatiske ting med kroppen, som vi må klare å skape noen ord for, sånn at det også er noe som er helt greit. Det er ikke flaut, det er ikke pinlig, nå er det en taushetskultur rundt det, og det er også noe vi på en måte må erverve. Vi må erverve et språk også. Så det er, vi har litt arbeid å holde på med. Ja. Ja. Det var et spørsmål fra salen. Vær så god. Og identifiserer meg egentlig med at jeg er også en kvinnehelseforsker. Og så sitter jeg og hører så mye fint dere sier, og så tenker jeg at de fleste av dere kjenner jeg ikke. Jeg har ikke hatt kjennskap til noen av dere. Og så blir jeg litt lei meg for at jeg ikke gjør det. Og da tror jeg at vi alle er enige om at vi trenger en strategi, og det tror jeg må inkludere at vi må nærme oss hverandre. Høyskole, universitetet og klinikken må faktisk nærme seg hverandre, og det må være med i den strategien eller den paraplyet som vi snakker om at vi må etablere. Og jeg tror det er eneste måten vi kan komme oss litt opp, for vi er litt sånn, vi er kanskje i begynnelsen, og vi har identifisert problemet, og så må vi lage en strategi, og så må vi komme etter hvert videre. Men jeg satt og kjente på en sånn, så masse flotte tanker og kvinner, og det kunne også være menn som kunne sitte her og forsket og sagt disse tingene, men jeg har faktisk lite kjennskap til de som har jobbet liksom utenfor akkurat det kliniske området jeg har jobbet med. Og dere kjenner heller ikke meg, sannsynligvis. Ja, men Marit, dette er jo flotte innspill til den prosessen som du har sagt litt grann om. Kjersti, husker du fortsatt hva du ville si? Altså, det var vel egentlig i forhold til dette temaet med makt. Er jo mitt tema veldig sterkt knyttet til makt. Da. Altså til det å ikke eie sin egen kropp eller sitt eget sosiale nettverk eller sin rett til å være i arbeid. Eller. Men samtidig så synes jeg når jeg ser tilbake på historien fra mine foreldre, hvis jeg har lest en kvinnehistorie på 200 sider nylig, så ser jeg jo at hvordan min mor sin makt i sitt liv, også selv om hun aldri var utsatt for vold, og jeg ikke opplevde det hjemme, så var det allikevel en... jeg så også i Dagbladet i Klassekampen at dette her med hvem eier deg, eller hvem tilhører du? Så det er litt, hvem er vi på en måte i en relasjon til, og hvordan blir våre standpunkt tatt på alvor, eller bagatellisert, eller ja, det er ikke så viktig. Hvordan blir det på en måte tatt imot i de systemene som finnes politisk? Og det der jeg synes det, vi har en kamp å gjøre. Jeg vet ikke hvorfor blir vi ikke tatt på alvor. Når vi til og med adresserer for eksempel at 70% av de kvinner som blir drept i de siste 30 årene når jeg har vært i dette forskningsfeltet, det er over 300 stykker, de har søkt hjelp det siste året før de mistet livet eller ble drept av sin samboer. Ikke det alvorlig nok til at det liksom, hvor mye skal til av forskning før vi klarer
og få etablert gode, en god praksis som kan endre den virkeligheten som er så farlig. Agnete? Altså, en ting som er veldig ille med makta i denne sammenhengen, det er at vi er på en måte underdogs. Og når du skal snakke om som en underdog, så må du på en måte be om å bli hørt, be om å bli sett. Den retorikken er veldig lite appellerende til oss, tror jeg. Rent sånn psykologisk, dessverre. Og den posisjonen er vi. Verden liker å høre, ja, men vi er verdensmestere i forskningen for dette, dette får vi til, her er vi gode. Og da kan du også kanskje bedre, lettere få midler til å forske, for eksempel. Så denne underdog-mentaliteten, eller den retorikken som vi på en måte er inne i, den er veldig lite appellerende til politikere også. Å be om mer ressurser, det er bare utrolig lite, på en måte, ja, hva skal du si, når man har ansvar for et stort budsjett, så er det vanskelig, og det gjelder innenfor foretak også. Så det å be om mer ressurser, det er en vanskelig posisjon å argumentere for, faktisk, for det appellerer ikke. Jeg tror også det at vi er litt tilbake, dette med kommunikasjon, jeg tror vi underkommuniserer. Men jeg tror også at det er ordene vi bruker. Og selv om Agnete ikke likte mitt forsøk til ny titel og navn på Kvinneklinikken, så tenker jeg at vi kanskje skal utfordre hverandre litt på disse begrepene. Og jeg skal nevne et kort eksempel. Jeg holder på å skrive en bok. Og i den boken så er det et kapittel om høyt blodtrykk hos kvinner. Høyt blodtrykk er jo risikofaktor nummer én over hele verden for at kvinner dør. Og det er veldig underkjent i Norge, som veldig mye annet er. Ikke noe særlig blodtrykksfokus i vårt samfunn, egentlig. Og det som slo meg, det var det at, ja, men hvorfor er høyt blodtrykk så vanlig hos eldre kvinner? Jo, overgangsalderen. Det var liksom, da tenkte jeg, men overgangsalderen? Ja, men alle kvinner gjennomgår overgangsalderen. Men 100% av kvinner får ikke høyt blodtrykk. Dette må jeg litt grave litt i. Så det begynte jo da å gå igjennom en stor mengde litteratur, om vitenskapelig kunnskap og hva vi vet om overgangsalderen og hvilke faktorer relatert til overgangsalderen som fører faktisk til at du får høyt blodtrykk. Og da kunne vi barbere det ned til at 35% av kvinner fikk etter overgangsalderen høyt blodtrykk. Mens de andre, vi har 60% av kvinner over 60 år høyt blodtrykk, så da er det omtrent halvparten hvor vi kan forklare det med forhold relatert til overgangsalderen. Og dette er så typisk med kvinnelivet, at hva skjedde? Jo, det var alle disse svangerskapene, og så var det denne endometriosen, og så var det denne overgangsalderen. Og ja, jeg vet ikke hva flere ting vi kan skylde på, men derfor er det liksom, ja, da er vi ferdig med det. Jeg tror vi har et kommunikasjonsproblem, og jeg tror vi må kanskje være litt tøffe i den kommunikasjonen og si rett ut at kvinnehelse, Åja, snakker du om kvinnehelse, jeg snakker om folkehelse. Sant? At vi må løfte begrepene litt grann. Jeg skal inn på et lunsjmøte med noen stortingspolitikere 16.11. Så jeg tar imot i min e-mail innspill til hva jeg skal si der, selv om jeg allerede har en plan, så kan den sikkert forbedres. Det var en kommentar fra sal. Vær så god. Hei, Synnøve Myhre heter jeg, og tusen takk for utrolig nyttig innlegg, og jeg tror du må dele ut litt blodtryksmedisin her nå, Eva, for det at jeg kjenner at du blir så fly forbannet når jeg hører på dette her, og gjennomslagskraft. Men jeg tror dere er inne på det, altså vi må snakke om det på en annen måte. Altså, hvordan bruker vi språk, og det har vi alle et ansvar for å gjøre. Og jeg tenker det senteret man tenker, ja, det må få fremragende inn i det, og man må invitere også inn andre fagmiljø, og jeg tror at vi alle må begynne å tenke når vi går til fastlegen, si konkret hvor det gjør vondt, hvor det svir, ja, altså at vi må
krever mer å få begrepsapparatet på hvordan vi skal spesifisere de plagene kvinner har, og at vi må si til døtrene våre, og ikke minst til sønnene våre. Altså jeg tenker, mye av kvinnehelse handler om hvordan vi snakker om dette hjemme, og vi som mødre til sønner har en stor oppgave å gjøre der, men vi trenger et annet begrepsapparat. Altså. Men stå på. Tusen takk. Ja, da nærmer vi oss avslutningen, og jeg tenkte at panelet, nå har vi ett spørsmål til fra salen, og så skal panelet få hvert sitt minutt. Vær så god. Jeg har bare lyst til å helle litt vann på bålet, eller bensin på bålet. Når vi opererer for eksempel i kvinnekroppen, som vi gjør mye, og fjerner en livmor for eksempel, som vi gjør ofte, på grunn av blødningsplager, eller en stor myom, eller muskelknut, eller endometriose, adenomyose, så kan det være en livmor på 2 kilo som vi skal fjerne, for eksempel med kikkhull eller robotkirurgi. Og der får vi halvparten av inntektene, som å fjerne en for eksempel prostata, eller en liten, jeg ville bare si det her, for det er helt ubeskrivelig hvor urettferdig det er hva vi får igjen av penger for den jobben vi gjør i kvinnekroppen i forhold til generelt en blindtarm eller en tarmbit. Og det er mye mer komplisert kirurgi i mange tilfeller det vi driver med. Så jeg vil bare gi litt bensin på bålet. Kanskje du kan ta det med deg inn. Ja, dette er jo vel beskrevet i rapporten. Ja. Ok, da Kjersti, førstemann ut. Status, hva er bottom line for deg? Hvordan skal vi heve status på kvinnehelse i Norge? Ja, vi må i hvert fall sørge for at vi får mer sikker kunnskap, og at vi kan følge opp kvinner fra de... Vi må forberede kvinner og forebygge, men vi må forebygge i forhold til menn, altså, som du nevnte. Hvordan, altså i forhold til, nå tenkte jeg på tema vold og voldtekt og den type ting da. Men så er det også noe med å knytte dette til hva er det gode liv for både kvinner og menn, og for barn og for mennesker i det hele tatt i et samfunn. Og hvordan dette også er en del av menneskerettighetene, og hvordan vi faktisk som mennesker i dette landet også er forpliktet. Vi har en avvergerplikt, vi har en plikt til å forsøke å redusere denne type problem som ødelegger livskvalitet og helse for så mange. Anette, kort og konsist. Ja, og hva skal vi gjøre? Sant, det var det vi snakket om nå? Ja, vi må abstrahere rundt kjønn og tenke kjønn som et forskjellsprinsipp i samfunnet vårt, og lete etter å se hvordan det fungerer i forhold til å posisjonere kvinnehelse som en tematikk, som et objekt for både forskning, politikk, rettslig regulering, og så videre, og så videre. Så jeg tenker med Frazier at vi må jobbe for å få kvinnehelse anerkjent, representert, og som en viktig bestanddel når midler skal omfordeles, redistribueres i samfunnet vårt. Marit? Jeg mener at vi må skaffe midlene til forskningen, sånn at forskningen kan utføres. Da kan vi snakke med politikerne i Norge. Jeg møter ikke så ofte toppolitikerne i Norge, men det gjør jo kanskje Margaret. Jeg treffer for eksempel områdesjefen for helseforskningen og innovasjon i forskningsrådet neste uke. Da kan jeg jo snakke med han om det, for eksempel. Det må alle gjøre, det hjelper jo ikke at noen av oss sier det. Og så må vi legge til rette for at forskere møtes og snakker og utvikler nye prosjekter, og så gjør de sterkere i konkurransen om midler. Så går det fremover, tenker jeg. Agnete? Ja, her i Bergen så må vi støtte både forskning og klinikk, sånn at vi er reelt sett et universitetssykehus når vi skal forske og drive med behandling. Og vi må samarbeide på tvers av sykehus og altså høyskole. Alle som har noen felles interessepunkter må samarbeide.
Og så må vi bruke den rapporten som som et momentum videre. Vi kan ikke bare gi slipp og si ok, det ble vist ingenting, nå legger vi den i en skuff. Det ble faktisk gjort i 1999. Det kan vi ikke godta. Så vi må være ute på alle de arenene der vi kan snakke om dette, uten å være underdogs. Snakke om det vi får til, snakke om hvorfor det viktig. Inga? Ja, nå det jo sagt veldig mye bra her, men jeg vil peke på en ting. Jeg tenker at det viktig at vi som forskere, når vi får midler til et prosjekt, eller når vi igangsetter et prosjekt, så skal vi tenke formidlingsstrategi. Altså vi skal være så utrolig, vi må være så oppmerksomme på at ikke vi bare, ikke bare, men at vi, det å forske krever en formidlingsstrategi. Og der må vi nok være mye mer utadrettet. I et prosjekt som vi holder på å rigge nå på menopause eller overgangsalder, så har vi brukt masse tid på hvordan skal vi formidle det, på hvilke plattformer, på hvilke måter, på hvilke... Og det vi må få kunnskapen opp hos kvinner om egen helse, sånn at de på en måte liksom tar sin egen helse. Går liksom, som en sa her, vi må liksom sånn erverve denne kunnskapen, og vi må ta ansvar for vår egen helse, kanskje i større grad, ikke overlate det til andre, og så må vi være en liksom grasrotbevegelse på å kreve å bli hørt i større grad. Da sier jeg takk til panelet, takk til publikum, takk for at dere alle sammen kom, og takk til Margaret Hagen Universitetet i Bergen for å sette fokus på kvinnehelse og hvordan statusen kan høynes. Ha en vidunderlig helg!